Dette her egentlig veldig rart, for før så visste jeg ofte mer om hvor Angelina og Brad befant seg til enhver tid, enn om hva som foregikk i nærområdet mitt. Og det ikke fordi jeg så himla interessert i Brangelina, selv om han veldig kjekk og hun utrolig pen. Det rett og slett fordi at jeg ikke visste hvor jeg skulle finne informasjon om nærområdet mitt fra. Men det var før jeg oppdaget dittdistrikt.no, og nå snakker vi oversikt. Her på ett sted så kan jeg finne både kart, værmelding og oversikt over aktiviteter og alle mulige slags tilbud som finnes i området der jeg bor. Og dittdistrikt.no også innmari enkel å gjøre personlig. Den kan tilpasses etter hva jeg interessert i og har behov for. For det jo det jeg mest opptatt av. Såpass selvsentrert jeg, og det kan jeg innrømme. Hvis jeg for eksempel tenker at det hadde vært hyggelig å finne på noe med barna i helgen, for en gang skyld, da kan jeg bare trykke på hva skjer. Og familie og barn. Og så kommer det opp en drøss med tilbud. Da det bare å velge å vrake. Akkurat den forestillingen der, den kan jeg ikke anbefale. Den har vi sett, og ja, de har ikke gått på teaterskolen, for å si det sånn. Men det fordi de søte. De veldig søte. Det de. Barna likte. Sånn passer. Det også veldig enkelt å få oversikt over hvor jeg kan gjøre de forskjellige tingene. Hvis jeg for eksempel av en eller annen pussig grunn har lyst til å begynne med golf. Ja, kanskje. Jo da, det kan skje. Så skriver jeg bare golf, og voilà. Så kan jeg bare gå ut og kjøpe stripte bukser og en caddy. Og hvis jeg synes golf så gøy at jeg har lyst til å anlegge min egen lille golfbane i hagen, da søker jeg bare opp gartner. Nå har jeg bare en balkong da, men det trenger ikke du å tenke på. Uansett hvor du befinner deg i landet, så dette her relevant for deg. For dittdistrikt.no finnes i mange forskjellige lokaltilpassede varianter, sånn at alle vil finne en som passer for sin kommune. Bortsett fra Svalbard, for der det så mørkt og kaldt, der sitter folk bare inne uansett. Med andre ord, dittdistrikt.no så får du lokal informasjon samlet på ett sted.